Hjertelig velkommen til Bakkevne gård, alle sammen. Vi skal se litt på hvordan man lager porchetta. Initio, hvor jeg jobber, har julelunch i over i morgen. Og da, for å glede alle kolleger, så prøver vi å servere en god porchetta. Porchetta er ribbe, som norsk juleribbe. Det er bare at italienerne er så glad i det, særlig i sentralitalet. Sånn at det serveres ikke en gang i året. Nei, i Canino, som er en liten by nord i Lazio, så kommer slaktebilen med ferdig laget porchetta og selger på torget hver tirsdag og hver lørdag. Så det er 104 ganger i året du kan få porchetta. Gå gjennom litt praktiske ting å tenke på når du skal lage en porchetta. Du begynner normalt med en vanlig flatribbe som ligger her. Og første jobben da, det er å få vekk beina. Og til det, skarp redskap og god aktiv holdning. Skjære langs kanten av beina, og så føre kniven innunder beina så godt du kan. Følge beinkanten nøye. Og sånn blir du kvitt hele beinraden på ribba. Dette er ikke avfall. Vi driver ikke med matavfall. Dette er supert grunnlag for å lage en god barbecue. Eller du kan skjære og brune dem hardt og la dem putre i et par timer sammen med litt selleri, løk, gulrot og lage kraft for å få noen nydelige sauser. Så dette er verdifullt, men til porchettaen helt ubrukelig. Så den legger vi pent til side. Da står vi igjen med et benfri stykke kjøtt. Og siden den her skal rulles sammen til en rull, så er det litt om å gjøre at den er så flat som mulig. Vi har litt forhøyninger bort på ene sida, og en stor en her. Vi vil helst ha den litt flatere. Og her, på porchetta skal man ikke være redd for å skjære. Du kan ikke gjøre noe gærent. Skjærer du et stykke for mye, så bare legg det tilbake pent på plass. Rull sammen, så blir det med i rullen like godt som om det ikke var skåret. Men denne klumpen vil jeg gjerne ha av. Så den får seg en tur med kniven. Sånn, så er det straks litt flatere. Nå, dette er noe vi kan bruke inne i rullen, og det tar vi bare på her. Allerede nå så er det på tide å sjekke hvordan er det å lage en rull av den her. Bøye pent opp, svorsida, og se etter. Oi, det er vist veldig mye plass inni her. Her skulle vi ha fylt igjen med noe. Hvis det er lenger røst i Italia, Umbria, så bruker de å male opp alle innvollene, lage en stuffing og fylle inn i her. Jeg synes ikke det er min drøm, så jeg bruker heller en svin ytre eller indre filet, og så mange av dem som trengs for at det går opp fint. Så er det også i mange husstander sånn at den feite flatribba, den blir i overkant feit for noen. Liker litt grann regner i kjøtt også. Og det er veldig fint man kunne legge inn filet i midten. Sånn at det blir noe for en bærsmak. Da gjør vi som Ingrid Hestby Hovik, en av mine kokkefavoritter. Jukser litt grann. Og her har vi et par svin indrefilet. Rimelig kjøtt. 99 kroner kilo på Rema. Så tester vi med en. Og ser om den greier å fylle opp, og det greier den ikke helt. Vi vil helst ha de her to svorstykkene til å møtes som noenlunde i en sammenslutning. Og så legg merke til at filetene er slankere i ene enden. Så når vi nå legger den nummer to, så snur vi den motsatt vei. Sånn at den blir jevnt tjukk i rullen. Så prøver vi med to. Og nå begynner det å ligne noe. Vi har det problemet at det stikker ut mye kjøtt
på ena sida. Och igen, inte vara rädd för att bruka kniven. Vi skrår av det köttet som sticker utanför svoren. Igen, och vi kan bruka I fylle. Vi testar igen. Nu ser det någorlunda bra ut. Det här tror jag blir vellykka. Och där ligger det en liten kilo med rent kött inne I mitten. För den som liker det. Någon gånger så är utgångspunkten inte en flatribbe. Någon gånger kommer någon hem från shopping med det som någon onde kallar familjeribbe. Det hörs lite vulgärt ut på min del, men andra är snill och kallar det juleribbe. Och på en sån juleribbe så sitter kammen fast I flatribba. Och då må man göra det lite annorlunda. Vi ska ta och byta lite scenery här. Och skyva till side denna stora fina tidinizio. Och se på en traditionell familjeribbe istället. Så, det någon kilo det här. Så det ikke bare å håndtere. Men her ser du en sånn ribbe hvor du har hele kammen med deg. Og da, som tidligere, så må vi av med beina. Sånn. Og sånn. Så vi får den flatt og fin og beinfri. Og den her kammen. En slakter ville skåret kammen løs på seg, og da får du et veldig søkk her I stedet. Så her vi litt sånn brutal og prøver å skjære flatt, sånn at hele ribba blir like tjukk. Det blir sånn. Her vi fått av et stykke. Og til motsetning fra de her indrefiléene, som veldig tynne, så den her veldig tjukk. Vi greier ikke å få alt det gode krydderet og urtene vi skal ha I, til å trenge helt igjennom. Så derfor, når det du legger inn I så tjukt, så det en fordel å spandere og skjære den I to. Kokkene velger å kalle dette engelsk. Sommerfugl, butterfly. Deler den I to, men ikke helt igjennom, sånn at det henger sammen. Så når du har skåret snittet helt ut, så kan du altså brette den ut som dette. Sånn at det du skal krydre ikke alt for tjukt. Da kommer du til overalt med krydder, og kan bare legge den sammen igjen etterpå. Legg den ikke der han lå, fordi da det vanskelig å få den sammen. Men legg den midt I rullen og brett sammen. Sånn kan man få det til også med en familieribbe eller juleribbe. Så det bare en liten avsporing fra Inizios julelunch. Vi 11 stykker, så vi klarer oss med én forketta. Særlig når den så stor som det her. Vi skal konsentrere oss om den her I det videre da. Da vi over på at det her må krydres og smaksettes litt grann. Og noen ganger selve ribba så tjukk at vi ønsker til og med å butterflye selve ribba, så det hele I to bretten ut, ikke for å ha mer å rulle med, men for å komme til med krydder, og så legge den på plass oppå igjen. Her det moderat tjukkelse, så her vil vi nok klare oss som det Det mye fett I det her, sånn at det litt godt med noe som skjærer gjennom fettet, så jeg pleier å begynne med å blande like deler av en litt tørr hvitvin og en god olivenolje fra kjente produsenter. Så da må jeg finne meg en flaske hvitvin. Må tørke meg litt på hendene kanskje oppi det her. Det har lett for å bli mye søl.
italiensk hvitvin. Skal jo ikke reklamere for merker her, men Pecorino et morsomt navn, fordi det jo også navnet på en av de mest populære ostene I Italia. Og som storyen går, Pecorino-vin fra druen Pecorino, og den kommer fra Umbria, dette området hvor den fyller innboller inn I porchetta. Og druen en sånn såkalt urdrue, og den var lett å finne vin, fordi sabbene elsket Pecorino-druer. Derav navnet Pecorino på druesorten, som blitt værende med forever. Da skal vi blande litt. Det ikke nøye med mål her, men jeg bruker sammen omtrent like deler. Og hvis man veldig tørst, så kan man si en deciliter. Jeg bruker kanskje en snev. Og så en utmerket terredisverre olje. Og der gjør vi da dels for å få den syra fra vinen, som kutter litt I fettet, og så gjør vi det for å få oljen som hjelper til at alt krydderet klebrer seg ganske med en gang, og da blir det litt lettere når vi skal håndtere. Dette kan du gjøre veldig nøye, og bruke bakepensel og smøre noe nøye, men du ikke nødt til det. Du kan godt bare slumse det på å bruke hendene. Så noe sånt som det her. Og da, det her vil vi da også gjerne ha på, sånn som de indre filetene vi skulle bruke. Så de også får syre og fett, så ting henger godt på. Og verre enn det der var det ikke. Da kunne kåken ha drukket opp resten, men olje og hvitvin, ikke helt min greie. Da vi klar for krydder og urter, og da må vi igjen tørke litt, så ikke jeg griser til alt her. Det noen slagere som går igjen, en bitter liten rosmarin. Det obligatorisk. Her en liten timian. Det populært. Det minimumskravet. Dette må du ha. Jeg liker å offre på med litt oregano. Og så Italias hovedurt, basilikum. Den gjør ikke all verden av seg. Den skal ganske mye mengde til, fordi den taper seg over lang koketid. Men det godt uansett, og så det bare å ta I litt ekstra. Og nå har jeg selvfølgelig, for at dere skal slippe å sitte og se på meg og deles hele kvelden, kuttet opp litt på forhånd. Og da ser fatet sånn ut. Med de fire urtene nevnt I midten her, dronningen av dette. Her det sånn at I denne lille området I Italia, så bruker man ikke fennikelfrø. Man bruker dette her, som Fiori di Pinocchio Salvatico, som det blomst av vill fennikel. Dette går folk og samler. Det vokser fritt ut I terrenget. Men det blir jo litt som andre dyre krydder, at det skal mye til da, før måneder. Men det bruker man her. Et alternativ. Det å ta fennikelfrø, smi dem litt I panna, legge dem I varm jernpanna så det begynner å ryke, og så knuse dem godt før du bruker det. Men disse fire vennene og fennikelblomst det vi skal bruke sammen med salt og pepper, og ingen andre. Og da kan du... Hvis man litt lat, da, så kunne man tenke seg bare på tallerken, I stedet for å stå og måle opp akkurat hvor nøye du tar av hver ting. Men dette vil
funker ganske godt. Og det jobben så anstrengende som det Noen liker å ha I hvitløk. Jeg synes også det godt, men jeg synes det innmari vanskelig å treffe riktig mengde hvitløk. Fordi svinene veldig flinke å ta til seg hvitløksmaken. Sånn at på den store her så snakker vi kanskje om 3, kanskje 4 fedd hvitløk. Og da må man I hvert fall være ekstremt nøye med å få fordelt dem godt utover, så vi ikke risikerer en halv hvitløk på et område, for da smaker ikke det svinet noe særlig annet. Nå har vi fått på der. Skal vi passe på at de her som skal ligge inni også blir god og grønn? Det jo kanskje litt sånn magisk det her. Det sies at det sunt med 5 om dagen av grønt. Og her får du faktisk 5 på en gang. På en dag. Fantastisk. Dette burde vi antageligvis ha oftere. Sånn som italienerne. Da går jeg på med litt av nikkelblomsten. Og den fennikelblomst koster omtrent som safran, da. Så man føler seg som noenlunde revs når man har på sånne mengder som det her. Så sier produsenten at vi må flytte den oreganoen. Den står I veien. Og da gjør vi det. Ryddig ordentlig. Så var det å huske på at den andre skulle legges motsatt vei. Tjukk ende mot tynnene. Dette greier vi å få brukt opp alle grønnsakene våre også. Da må vi på med mer nikkelblomst. Den har gått av en sånn porchetta å ligge I kjøleskap. Kan ligge flere dager, men I dette fallet blir den jo bare liggende til over I morgen. Smakene får satt seg litt mer. Så det en god ting. Og nå vi vellykka ferdig med å få krydder og urter. Vi mangler salt og pepper. Pepperet. Det tar vi og rister litt grann I panna for å frigjøre litt mer smak. Og du merker når de klar, når de begynner å poppe litt som popcorn. Ikke la det poppe mye, men en gang det begynner å poppe, kan du ta den av. Og så I en morter. Men knuse godt. Da flytter vi oss hit. Grov og fin pepper, og fersk og fin. Så skal den få lov til å besøke grisen vår. Og så, kanskje all like viktig I hvert fall som fennikel, salt. Kan man gjøre dette som meg, jeg bruker molten salt, men det ikke nødt til det. Det smaker godt med vanlig salt også. Ingen fare. Men det greit at det grovt salt. Det fine lett for å klumpe seg, sånn at det blir veldig konsentrert noen steder. Så sånn sett det grove litt praktisk I denne verden. Og det skal mye salt til. Altså en sånn ribbe som det her, som borti 5 kilo, så ligger vi kanskje mellom 40 og 50 gram salt. Men da blir jo noe av det inni, og noe av det utenpå, for svoren må få sitt også. Og så, det det hele. Når du nå skal begynne å få dette sammen til en rull, det ofte litt strev. Jeg bruker vanlig husholdningshyssing til å knytte sammen det her. Nå har vel juksa, så jeg har en snor eller to. Klar. Jeg liker å gjøre det så enkelt som at jeg lager en liten løkke I enden av snoret, så
Jeg har noe å tre gjennom og stramme. Og for min del så det lettest å begynne på midten, for i det hele tatt å få den sammen. Så jeg prøver å få den snora flyttet, sånn at den midt under parketten. Sånn omtrent som her. Før jeg drar sammen. Og da bruker jeg løkka mi og så trer i snora. Skal vi snakke litt om det å rute svoren, som mange vant til å gjøre på norsk vis. På parketta så pleier vi helst ikke å rute. Og det har litt med at de der rutene du får ferdig ruta I butikk, de så store, så når du skal begynne å skjære opp, så blir det veldig, veldig tjukke skiver. Gjestene dine får å spise, og det blir litt sånn uelegant. Sånn at her jeg valgt å snur litt på denne, og skjære på fransk øyemål, det her cirka 12 millimeter, eller halvtom for de som enda eldre. Så det kan man gjøre etter smak, men det lurt. Kan også si jeg har ruta og stripa veldig mange ribber, og har god erfaring med å slite litt med å bruke tapetkniv, og landevinningen å bruke billige, enkle skalpeller fra apoteket, helt fantastisk. Det mye lettere, den skarpere, og kutter passe dypt, uten at du trenger å tenke på noe. En investering på 20 kroner, som letter livet for en kokk. Så det var nå starten. Da må vi bare på med. Vi trenger ikke å ha snor I hvert eneste av de her stripene som vi har skåret svoren I, men det skal ganske mye binding til for at den holder seg pen også under servering. Under steiking normalt ikke noe problem. Når vi har bundet den sammen, så legger vi den I kjøleskapet. Godt surret, enten I aluminiumsfolie eller I plastfolie, sånn at den holder fasongen best mulig. På den store her så går det kanskje 7 hyssingbiter for å få det til å ligge pent sammen. Og den enda større så kan man vurdere å binde den andre bein også. På den størrelsen her det nok ikke nødvendig. Den flatribba her var 5,5 kilo når den kom fra slakteren. Men da satt det jo mye bein på, som vel rett under 5 kilo nå. Og så har vi lagt inn 1 kilo med filet. Og da det jo da naturlig nok 6 kilo. Den krymper vel litt grann når fettet renner av, men det nok til å mette mange. Heldigvis mer enn nok til oss I Initio, men vi skal kose oss med det her. Utsida viktig å få salt og pepper på. Det kunne vi ha spandert mer av inni også. Nå var den her salta fra før, så jeg tror at vi nøyer oss med utvendig. Og da bruker jeg I hvert fall litt grov salt. Og I og med at den skåret, så det ganske lett
å få saltet til å komme litt inn, inn til både fett og kjøtt. Og det her vil jo virke så lenge den ligger i kjøleskapet også, og trenger inn og gjør den saftigere og mørre og i det hele tatt. Det blir en, om det ikke blir en lykkelig gris, så blir det i hvert fall lykkelige spisegjester. Når den her er ferdig med å ligge i kjøleskap, kan du gjerne ta den ut av kjøleskapet, i hvert fall 2 timer. Kan tåles en halv dag før du skal steike den. Og steiking, det er litt sånn valgfritt. Du kan sakte koke den, i hvert fall ned til 120 grader er helt ok. Men da vil du på en sånn stor som dette gjerne få 6, kanskje 7 timer stekt i. Det høyeste du kan gå i temperatur. Når du steker den er 170 grader, da er den kanskje ned i 3 timer og 3 kvarter. Men stol ikke på tida overhodet. Det er funnet opp termometer. Bruk steketermometer. 69 grader kjernetemperatur. Da er den ferdig. Da vil den fortsette å stige litt når du tar den ut. For å få til svoren, det er vanskelig. Det er lett på oversiden, det som ligger opp i ovnen. Men det å greie å snu og vende den her, og holde god sprø svor hele veien rundt, det streber man med. Jeg pleier å jukse litt. Så når jeg tar den ut, så finner jeg fram det eneste skiutstyret jeg har, faktisk. Som er en sånn gammel smørebrenner. Den fungerer. Pass på å holde litt avstand. Jeg har ikke lyst på svart svor. Men da er det lett å blåse opp svoren med å tilføre den direkte varme med blåser. Så det kan være løsningen for å få den virkelig som et sukk i publikum når du serverer den. For det ser jo flott ut når du får til sporen. Da tror jeg at jeg er klar. Tror du har en sjanse til å lage det her hjemme også? Som du ser, det er så enkelt at selv far kan gjøre det. Det er ikke verre. Sånn lager vi julelunch på Initio. Takk, og god jul til alle sammen.